I dette tipset skal du få se hvordan du setter opp Copilot Actions. Her kan du få Copilot til å gjøre repeterende oppgaver for deg helt automatisk. Så ikke gå glipp av denne, følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du bruker Copilot Actions, eller Copilot Handlinger som det heter på norsk. Her kan du aktivere oppgaver som Copilot kan utføre daglig helt automatisk for deg. I denne videoen skal du få se hvordan du kan få Copilot til å automatisk sende deg en orientering om dagens møter, meldinger og viktige e-poster som du bør ta tak i, enten på Outlook eller i Teams. Som alltid er det enkelt å få til selv, ja, så lenge du har Copilot da. Og har du ikke Copilot, ja, så kanskje det er gøy å se hva du går glipp av. Bare se her. Du kan begynne med å starte opp nettleseren din på startsiden til Microsoft 365 her på nettet slik som dette. Her bruker du www.office.com, så kommer du kjapt inn. Siden ser omtrent slik ut, med de siste dokumentene og prestasjonene dine på rekke og rad. Men før vi aktiverer Copilot Actions, så ta deg gjerne tid til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Det første du kan gjøre er å klikke her på handlinger, eller actions som Microsoft kaller det på engelsk. Inne på handlinger finner du en rekke spennende forslag fra Microsoft til automatiske actions som du kan få Copilot til å gjøre for deg. La oss se nærmere på og teste en av de. Copilot-handlingen som jeg vil vise deg er denne som heter Help me prepare for my day. Tanken er altså at Copilot skal hjelpe deg å forberede dagen din. Ja, spennende, ikke sant? Så la oss ta en titt på hvordan den skal gjøre det. Her på den nye siden informerer Copilot Actions deg om at den ønsker å hjelpe deg å forberede dagen din ved å sende deg en daglig brief, sammendrag eller orientering om du vil. Det første Copilot ønsker at du skal velge er hvilket format du ønsker å bli orientert i. Her kan du velge mellom e-post og en melding i Teams eller et Word-dokument. Jeg tror jeg tar og prøver en e-post i denne omgangen. Man kan jo aldri få for mye e-post. Her litt lenger ned ønsker Copilot at du skal bestemme deg for hvor ofte du ønsker orienteringen tilsendt til innboksen din. Her får du to spennende valg fra Microsoft. Ikke repeterende eller daglig. Her synes jeg at Microsoft kunne gjort valgene litt mer spennende enn dette. Hva med ukentlig for eksempel? Hvor ble det av det valget? Ja, vi får nøye oss med den daglige denne gangen da. Nå gjenstår det bare å klikke her på Preview for å få en forhåndsvisning av hvordan dette kommer til å se ut hver morgen. Her får du en liten oppsummering av hva Copilot vil gjøre for deg. 1. Den henter inn informasjon fra kalenderen, e-postene og Teams-meldingene dine. 2. Copilot analyserer dataene og forbereder en daglig orientering. 3. Den sender deg denne på e-post hver dag. Når du er enig med Copilot om dette, så kan du klikke her på Create, så er du klar. Da er det bare å vente og la Copilot jobbe litt i fred. Som du ser kan dette ta noe tid. Her kan du enten slappe av litt dersom du er sliten etter denne harde jobbingen, eller du kan finne på noe produktivt å gjøre mens du venter. Her er Copilot ferdig. Så la oss ta en kikk på resultatet. Klikk her på kjør-knappen til høyre slik som dette, og velg kjør nå. I Outlook skal det nå ligge en e-post fra Copilot. Her får du en flott orientering av dagen din og gjøremålene dine. Møter, meldinger og viktige e-poster som du bør ta tak i. Til og med den månedlige hårklippen min har Copilot tatt med. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.